da. Pre valg og fornøyd på kjøret, sant? Ja! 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 Og så, hva skal vi gjøre som fyller søppel her nå etterpå? Søppel her også! Ja! Og du må ta vare på rappen dere, okay? Selv så kommer vi og setter fyr på han, hvis ikke. Ja, pass på. Og så, vi skal ha premie her, både fra session og fra Greenport. Så det er veldig viktig å ha det i en stor applaus nå, når det er noen som vinner. Så tredje plass, får de erfare mega fresh Greenport-briller, som jeg har designet. Det er modell nummer to. Så de som ikke får de her fantastiske brillene, det kan bestille dere, for jeg sier. Ganske greit, faktisk. Peking.